I dag har Justismuseets Knut Sivertsen fått besøk av Claes Hjølmesli for å snakke om Enigma-maskinen. Sett i gang. Ja, det her er Justismuseet sin Enigma. Den ble berget av et nødskrik på midten av 90-tallet. Det var meningen at den skulle kastes, så den havna faktisk i en container. Men så jeg det, og fikk berget den hit. Og det samme skjedde faktisk oppe på politihuset i Mo i Rana. Der var det også en som havna i søpla. Men der det var en våken politibetjent som visste hva det her var for noe, og tok vare på den. Og ifølge hva jeg har fått opplyst, så hadde politiet ca. 20 sånne. Men hvor de andre har blitt av, det er det ingen som kan svare på i dag. Men det var jo utrolig flott at vi fikk berget den inn, slik at vi har den i samlingen vår. Enigma var en elektromekanisk krypteringsmaskin som de tyske militærstyrkene brukte under 2. verdenskrig. Med en Enigma-maskin kan en melding kodes inn på 15 trillioner forskjellige måter. Det er jo en interessant sak, og spesielt etter at denne filmen om Alan Turing ble lansert, den filmen som heter The Imitation Game, han var vel en eksentrisk matematiker som klarer å bygge opp et team av lingvister, av kryssoløsere, sjakkspillere, og så flyttet de inn i en leir, godt bevoktet leir nord for London som heter Bletchley Park, og der satte de i gang det som ble hetende Ultra-programmet. Og til slutt så klarte de å knekke det. Det gikk sent, men tida gikk ned. Og det er vel ikke å legge skjult på det at Alan Turing sørget for at de allierte vant slaget om Atlanterhavet. Pensjonert flykaptein Claes Hjølmesli vet mye om Enigma-maskinen. Han har nemlig eid en selv. Fikk vel interesse for det her for en 30 års tid siden. Og etter hvert så ble den maskinen kjent for alle som var på besøk. De fikk jo demonstrert det her, og alle visste at jeg hadde henne. Og fra vinduet var det ikke noe vanskelig å se den der som stod på et skap. Så kom denne filmen da. Og da var galskapen i gang, og det ble jo en enorm verdi på det her. For samlerne rundt om i verden, de er jo hysteriske, de har mer penger enn det vi tenker på. Og det endte opp med at jeg måtte ha min stående i en safe, og ta fram en sjelden gang. Og sånn er det når du har sånne gjenstander. Men etter hvert da så måtte jeg prøve å finne ut hvordan det egentlig virket det her. Og det er jo ikke så veldig vanskelig. Bare gå inn på nett så får du jo demonstrert. Den maskinen her er jo noe som da er brukt av hæren, den tyske hæren. Den her er jo produsert før krigen, i 37. Men var jo brukt gjennom hele krigen av først og fremst hæren. Og den firehjuls, den kom jo litt senere og ble tatt i bruk av marinen etter hvert. Den er mye mer avansert enn den her igjen da. Men det er jo litt latterlig det hele når man ser hvordan det egentlig virker. For det er litt tungvint, eller det vil si det tar litt tid. For det å ta i bruk denne maskinen her, da har du en kodebok der du har hver dag i måneden. I hvert fall, da stiller du inn denne maskinen da, etter dagens kode. For å begynne her om dagen, så begynner problemet. Eller problemet i jobben. Nede her ligger det 3 kodehjul, og hvert av dem har 26 tall. Og det er så, for det likedan så er det
maskiner som har bokstaver. Marien likte å bruke tall. Men i og med at 26 bokstaver i engelske alfabetet, eller andre alfabet, for å si bare ja, enkelt, så blir det 26 her også. Så de starter opp med å ta ut hjulene. Og så er det da etter kodeboka, så skal da rekkefølgen på de hjulene. Det skal gå lett der. Jeg kan stille til hver dag, ikke sant? Eller etter det kodeskjemaet, så stiller jeg det tallet som skal stå. Rekkefølgen som, ja, det begynner med rekkefølgen på hjulene da. Altså sier at det står hjul nummer 2 skal stå først. Hjul nummer 1 skal stå i midten. Og hjul nummer 3, det skal stå, det ser numrene står bakpå her, i romertall. Og det skal stå som nummer 3 da, i det her tilfellet. Det kan være akkurat dagens kode som bestemmer. Hvert enkelt hjul kan du stille inn 26 posisjoner. Så da er de tilbake igjen. Det neste som skal stilles inn, det er de her, etter kombinasjoner som står der. Her skal det egentlig være 10 sånne kabler i bruk samtidig. Og da stiller vi inn at det står her CX for eksempel, så skal det da C-en til X og så videre. Du bare plasserer rundt om. Ja, og her, nå har du her har du begge deler. Her har du både, det har jeg ikke sett før, både bokstav og tall, så her W nummer 23 da. Så det er bare å stille dem, og da er maskinen klar til bruk egentlig. Og da begynner neste jobb til at han offiseren som står borti døra her, han kommer inn med en ordre som skal sendes ut til avdelingen for eksempel. Og så sitter en kar ved siden av. En sitter og opererer maskinen, og så sitter en her. Og hver gang han trykker, så skriver han ned den bokstaven som kommer opp. Og så neste trinn, det er at han da morser over til den avdelingen som sitter med en radiomottaker og tar der. Og han som, i andre enden som har stilt inn samme kode, han skriver ned det samme, for han har samme grunninnstillinger som de har lik grunninnstilling. Og når han da skriver ned den, så setter han ved siden av han som opererer den andre maskinen og skriver ned det som kommer opp. Og det er den klare teksten som du har skrevet. Så det er litt tungvint. Ok. Nå skal vi se her. Nå tar vi 14. Skal vi se. Datoen i dag er den 2. Ikke? 2. i 6. 2000. Hva kan jeg greie å få til? Nei, det får jo 600. Datoen i dag, ok? Det er jo bare et eksempel, det kan være hva som helst. Det er grunninnstillinga det nå. Så tar vi og skriver Knut her nå, for eksempel. 2.7.27, ok, det er dagens. 02.06. 2.0, ok? Så skriver vi Knut. K, da har det L. N er G. U er W.
og T er P. Ok, så må vi sette inn grunninnstilling igjen. 2.6.20. Ja, vi så får vi prøve bokstavene. L. L var det blitt av. Der. L. Her kom K-en opp. G. N. W. U. Og T. Nei. P. P. Der. Og T. Yes. Sånn. Nå ble det. Og utover dagen, altså, for det hjulet hver gang du trykker, så går det jo hjulet, ikke sant? Det her går 26 ganger før. Og så kommer, jeg tror etter 26 ganger, så begynner det hjulet å gå ett hakk nå og da. Og det siste hjulet, det står i ro, av en eller annen merkelig grunn. I hvert fall ikke jeg har sett noen bevegelse. Men tror du at de laget så, altså når at du tok service på den maskinen der, så sto jo det tredje hjulet fast på grunn av at smulingen var størknet. Ja. Og de har vel antagelig aldri skrevet så lange regninger at det har gått ut. Hva var det da? Nei, det er vel ikke så mye mer å si om akkurat den her, men jeg må si at museet har vært heldig som har fått en sånn maskin rundt om i verden. Det er ikke veldig mange. Men i Norge er vi heldige. Vi har på forskjellige museum. Og det har nok litt med det som skjedde i 45. En Churchill beordret alle maskiner knust. Og her i Norge gikk vel ikke ordren igjennom så fort, tror jeg. Merkelig nok så er det mange som sikret seg noen maskiner. Så, og Forsvarsmuseet satt vi igjen med en del, da. Hvorfor ville Churchill at de skulle... Ville ikke at resten av verden skulle vite hvordan dette har fungert. De skulle ikke få noen mulighet til å kopiere eller lese meldinger, interne meldinger. Her var jo den maskinen her er jo, den er jo, hva det heter en gang? Heter det sikkerhetstjenesten, eller hva heter det? Ja, altså det som er politiet... Overvåkningspolitiet heter det den gangen, ja. Overvåkningspolitiet, de fikk, jeg tror det var 20 maskiner, og her er av dem. Så, og de var faktisk i bruk helt til 78.